God torsdagskveld igjen. Det var vi her. Og ja, kaldt. Men fint vær da. Så og siden det er så fint vær og sola og skinner, og vi tross alt skal ha den osten vi skal ha en parmigiano reggiano og bare en, den spesielle en, så jeg letter frem meg rosévin faktisk. Det ikke sikkert. Den er rosé, den ser kanskje litt mer sånn oransjevinaktig ut. For deg, men den rosé, det en lambrusco. I utgangspunktet så skulle jeg hatt en rød, på en måte perlende lambrusco, men den ble rosé. Det, jeg fant en plass, og den var så inderlig anbefalt. Så da er det å prise litt lyset, og sola, og ja, om det noen sånne pandemilettelser, det vet jeg ikke, men det er jo lov å håpe at det går seg til etter hvert. Så, sånn, torsdag kveld, skål. Flott, altså, den, hvis du vil drikke igjen midt på vinteren, så den fantastisk på terrassen når du kommer litt mer til sommeren. Kan sitte og slappe av der. Så, hva det vi skal ha i dag? Vi skal ha en parmigiano reggiano. Ikke noe hvilke som helst parmigiano reggiano, men fra en gar som heter Valserena, eller Tenuta di Gagnago, dei Marchesi Serra. Ja, det er jo en gar det her, som ligger mellom, en eller annen plass mellom Parma og Bologna, der omkring, og har nå en historie. Tilbake til 1879, 25. Juni faktisk, kanskje vi skal gjøre sånn, 25. juni. 1879, da var det to familier fra Genova som kom opp til området her da, mellom Bologna og Parma, og skrev under kontrakter på å kjøpe dette landområdet, som sånn sett bestod av 9 gårder, hvis det ikke tar helt feil. Og disse 9 gårdene, de er der på sett og vis enda. Og en del av familiene på de gårdene er etterkommere etter de som opprinnelig var der. Og disse familiene, de heter altså Serra, det Marchesi Serra, ser dere at det står på kartongen der. Også Baldinho, vet ikke, Baldinho, ja, jeg lurer på om andre familier heter det. Så var det de som driver enda. Jeg sendte en mail tidligere da, for å spørre litt om hva de vil drikke til ostene sine, og da så jeg at en eller ei Serra stod på kopi der, så det holdt ut. Så en bra stor gård, 4000 mål, det er jo stort etter norske, i hvert fall etter vestlandsmål, eller vestlandsstørrelse, så er jo det veldig, veldig bra. 260 melkekyr, og så driver jo da med avl, altså kalva og sånt, så de har vesentlig flere dyr der, og de driver litt med, altså de dyrker vete, de dyrker mais, og de har griser, masse griser, blir fôret på mais og på myse fra ystinga. Og sukkerroer, hva når de bruker det til, det vet jeg ikke helt, men det dyrker de også. Og disse 260 melkekyr som de har, de gir altså da melk nok til 14 oster hver dag. Og der på garn, eller der i ysteriet, der veien en parmigiano reggiano, 40 kilo. Så jeg på, nettbutikken der, og du kunne kjøpe en hele, når det var 40 kilo. Det kostet 800 euro for øvrig. Så det er bare å ta med seg hvis du er på tur og stikke innom der. Og så er det jo det som er spesielt med Valserena, da, at allerede i 1879, når de etablerte garn, så bestemte de seg for at de skulle ha en spesiell kurase, og det var da det som i dag heter Bruna Italiana, men som da heter Brown Swiss. Og det er jo det det er. Og Brown Swiss er en fantastisk ku, altså brun sveitsisk ku. Den har en nydelig balanse mellom
fett og protein, så hun veldig god til ysting. Bare spør Hans Wold på vår lysteri på hjernen, han har også bra Swiss kyr. Så det er melk særdeles egnet til ysting. Som også for så vidt de to originale italienske, altså Vaccarosso og Bianca Modenese har. Og det som er felles for disse her tre, det er at de er liksom ikke høyt ytende, det er ikke noe sånn maskin, men de har en fin balanse mellom kvalitet og mengde, og de har ypperlige ystekvaliteter. Og det tenker jeg at det er viktig. Ikke bare tenke volym og hvor mye melk kan vi få ut av en ku. Så mesteparten av, ja det her har jeg jo sagt og skrevet før, mesteparten av den parmesan vi får, og da sier jeg bevisst parmesan. Ja, mesteparten av den parmesan vi får, den er jo ystet av melk fra Holstein. Og det er jo fordi at Holstein, det er jo også sånn litt stygt sagt, det er mange som bruker Holstein, så vi skal ikke rakke ned på den. For den melker mye melk, men den er bedre til konsummelk enn til ysting, ideelt sett. Men den blir litt sånn flåset nevnt som The White Water Factory. Så det er noe det. Ja, skal vi se litt på osten? Det kommer, for først så kommer det en sånn nydelig koffert, vet du, med håndtak og greier. Og så inni der så... ligger han da, skal vi se, får vi vise det her da, ligger han en kilos chunk med ost. Den ligger vakuumert i tjukk plast, så jeg har tatt den ut av vakuumen, og det følger med en sånn liten, en fin ostepose da, som du kan oppbevare osten i etter at du har åpnet den. Så, og sånn, vet du, her skal vi se om vi får noe bilder, det her får vi, hvis vi bytter bildet her, får vi sett det bedre. Liksom sånn, kanskje, ja, så, og sånn ser den ut da, en ost av brun, sveitsisk brun kugel, eller Bruna Italiana, som den heter, måtte smake for det. Men her smak, altså vanlig parmesan har jo alle smak. Og har smakt av Vaccarosso, det er jo ganske vanlig, i 2019, så fikk jeg med meg, fant jeg et stykke med Parmigiano Reggiano av Bianca Modenese. Det hadde på lanseringen min, boklanseringen min, så hadde jeg den posten, for den var like etterpå. Og når dere skal ha parmesan, folkens, da trenger dere en sånn, det her er en parmesankniv, eller sånn, som dere bryter stykker. Den her står det til alt overmål, osteperler. Ja, det står osteperler på den, og det er klart at det går an å bli eier av en sånn, noe nede. Jeg kommer på kurs, så blir det av og til, så er det andre grunner til at man blir det. Så det er, det her bruker man jo i Italia til parmesan, den her er litt liten, da du får det jo større. Og alle med fast ost, altså i Schweiz, bruker den til Sprints, som også er en fantastisk ost, en dag må vi ha det, men jeg måtte Schweiz først. Så det her er veldig egnet til Parmigiano, for den er for hard til å bruke ostehøyen og litt sånn, og den skal spises ved å ta tjonka av den. Så går det an å skjere ned sånn, ikke sant? Det gjør du det, du har en sånn, men i grunn så skal du bare bryte litt av den. Men prøv å behandle den her litt, så jeg skal ha med stort. Det er jo en del i familien som
kommer til å bli helt over seg her, fordi at nå har vi mye god ost. Liksom sånn. Så, som sagt, jeg snakket litt med ysteriet, altså med gården Valserena tidligere i dag, i forhold til, hva er det de vil? Jeg tenkte, jeg har jo Lambrusco, og det har jeg rett og slett, fordi at den er fra samme område, og så tenker de at man spiser og drikker lokalt. What grows together goes together. Så det var mitt valg. Vinfolk vil nok kanskje hevde at Nebbiolo er grein, altså gjerne da Barolo Barbaresco, det som er det beste til Parmigiano. De selv, de anbefalte, hvis det var 12 måneder, og det er jo på sett og vis da det blir godkjent, så det er den yngste de laget. Da anbefalte de det til som aperitif, med tynne fine skiver med Parmigiano, og så Franciacorta å drikke. Og det er museerende vin. Fantastisk! Dere som driver med Prosecco, glem det. Franciacorta. Det er greien. Ikke spesielt billig, men vanvittig god. Og den passer til mye ost. Jeg var på en smaking i 2017, tenker jeg var, der det var fjellosta og tre forskjellige Franciacorta. Du, det var nytelse. Det var så vanvittig godt. Og det var italiensk ost, det var sveitsiske, og det var franske alpost, altså Comté, Gruyère, Brun, Fontina, husker ikke hva de alle var. Men det var også der det var en diskusjon om blir ost bedre av lagring, som det er uventelig, og det er litt sånn delt mening om. Her lager de ost, har de 12 måneder, 24 måneder, 30 måneder, 36 måneder, og de synes vel kanskje at den vi har i dag, 24 måneder, er den som på en måte, det er da han er på topp. Selv om han utvikler en del sånn aroma og greier, mens han blir eldre. Og den eldste jeg har smakt av det, 72 måneder, tror jeg. 60-72, så det er liksom sånn, ja. Og så har jeg smakt 10 år gammel ost, og det var ikke spesielt godt i hele tatt. Det var oppe Alpen, italienske Alpen. Så det var noe det. Men det var en sidehistorie. Som sagt, det er jo en Parmigiano, så den har DOP, eller beskyttet opprinnelsesbetegnelse, som det heter på norsk. Og så har den også, og nå må jeg lese her, Di Sola Bruna konsortium. Det fikk de i 2005, og det er mer på varemerket og en anerkjennelse av at Parmigiano av melk fra Bruna Italiano, Italiana, er en egen ost. Så det kan ingen tukle med. Så det er på en måte litt sånn registrert, altså litt med R-en, så dere ser her står bak osteperlet for eksempel, registrert varemerke. Så det jobbet de lenge for, og så det var jo en stor seier når de fikk det, for du kan identifisere parmigianen som av Bruna Italiana melk som noe eget, og det er helt fantastisk. Så det er det. Men så tilbake til hva de anbefalte å drikke, så Franciacorta, et par andre også. Men kanskje den som sto frem. Og så til de eldre, hvis du da skal ha rødvin, så sa de faktisk Barbera d'Asti. Så av barberadruen fra Asti-området. Og så en litt sånn god, moden, kjente klassiker. Det var de ville ha drukket til i. Og så sitter jeg her og drikker Lambrusco, for det er det lokale, så det er nok det jeg drikker sånn til hverdags, tenker jeg. Så det er det. Skal vi smake på den? Du? Ja, ganske sånn intens. Melk, naturlig nok. Sørlig, det er det som jeg alltid snakker om, og som er på. På alle disse ostene, litt sånn baby-oppkast, altså litt sånn, det er det, og det er ikke noe negativt i det, men det,
det hører med. Det er litt sånn smuldrete. Melk. Smør, kanskje. Frukt. Litt sånn toast. Noen sier at den her også beaufort faktisk fra Frankrike, fra Savoie, kan ha ananastoner, og det sier de at disse ostene her også kan ha. Det greier jeg ikke å kjenne, men det kan det være meg. Litt sånn valnøtt og mandler og sånne ting. Smaken da? Konsistensen er tørr som alltid. Det er jo en ost som blir laget av det hele skulle man merke. Det er jo en helt feil. Takk. Det er jo melk, og så er det sånn baby. Greiene og litt sånn smør. Brødskorpe kanskje, litt sånn toast. Den har brønt det. En grød skorpa. Muskat, hvis du kjenner godt dette. Muskat av alle ting. Jeg har skuffen full av muskatnøtter fra Mosambik og India. Kjøpt på marked. Der, hvis noen trenger. Bare kom inn. Fantastisk kvalitet. Det var en digresjon. Det her synes jeg var slikre godt, da. En fin sødme, ikke så spesielt salt. Sånn kyrosin. Selv sagt, altså sånn, hva heter det? Krystaller. Lang i smaken. Jeg synes det er godt. Ganske mild. Ikke så mye fjøs. Men. Litt sånn syrlig, litt sånn citrus. Ja. Nei, det her var godt. Så, jeg har kjøpt min på fromageriet, det var der jeg fant den. Det stod stablet opp i en sånn liten koffert, så du får bare et kilo. Den tror jeg kostet 490 kroner. Jeg vet ikke om det var fast pris, eller om det tilfelligvis var det jeg betalte. Så hver stykke, han kan godt hende utsolgt, men da har jeg fått den en gang, så greier jeg å få den en gang til. Jeg vet ikke hvor de har fått den fra. Jeg har ikke sett den noen annen plass. Så, men jeg har vel sine veier. Ja, da er i hvert fall smarte greier. Bedre her er det mye om ost og raspe og spise og maule og ordne på risotto og alt. Han blir fint. Nei, jeg synes det var forfriskende godt med lambrusco til. Det er liksom sånn perlene og syre i vinen friska veldig godt opp i munnen. Så fikk dere se hva vin det var. Ja, ta den bak sånn, og så sånn, leklis. Det er bedre, det er vanskelig å... Paltrinieri. Leclis Paltrinieri. Den er rosé. Muserende eller perlende, kan det være ikke vel. Smakte fantastisk godt, synes jeg.
Ikke så, sånn er bare 11%, så den jo litt sånn moderat I alkoholen, det synes jeg fint. Så ja, det helt bra. Så, ok, det var altså Parmigiano Reggiano av Bruna Italiana Q-melk fra Valserena I Italia, I mellom Bologna og Palma, en eller annen plassen. Anbefales å få dere tak I, altså det jo ikke bare den, men få dere tak I Vacca Rossa eller Bianca Modenese, altså så må dere kjøpe det, det noe helt annet enn en annen parmesan kan være allerede den også, men det en annen liga, altså disse tre en annen liga, det liksom sånn, og ja, prisen vel kanskje litt der etter, men ikke nødvendigvis det. Det liksom sånn. Så ja, det det. Så neste torsdag, da tenker jeg at det blir, ja, kanskje det blir, ja, det blir Roquefort. Det litt sånn forskjellige varianter. Det jo King of the Blues. Så med mindre det at disse norske geit-chevre-ysterene skal ha greit å fått fram. Jeg vet at Jarl på Ruslotten har ysta kubost og gjorde det for noen dag siden, eller forrige vik eller når det var. Jeg vet at Bo på Bos ysteri ysta lille aske I går vel, første to, ja, vet ikke mange år, ja, vet så vidt. Men han ysta de første I går, for han var oppe I grisotta I dag for å snu ostene. Så det må gjøres. Liksom, så det så veldig fint I bildet jeg har fått av dem. Så kanskje blir det, men det nok mer trolig at det blir torsdagen. Unnskyld. Torsdagen etterpå. Så sånn er det. Så da satser vi på at det blir Roquefort, og da blir det vel Carl og Vernier og hva heter denne Andrea, kanskje Papillon på den, og så den som jeg aldri husker navnet på, som den som betyr jeter, så liksom sånn, ja, det sto litt stille for meg, for at det der det får noe så, det litt avhengig av hva jeg får tak I. Det kanskje Carl som vanskelig støttet. Nei, det tror jeg skal gå, det skal gå bra det. Den tilgjengelig. Så da blir det Travera 3, kanskje. Roquefort osten neste torsdag da. Og så da må Mary Kjelland grave litt djupt for å finne en liten flaske med noen sutt I, tenker jeg. Så, vel møtt om en vike. Takk for I dag. Og så ta vare på dere selv. Hold avstand og alt det der, så vi får slutt på pandemien. Nå vi på vei nedover. Vi trenger ikke den tredje bølgen, så bidra litt til. Jeg fullstendig klar over at det begynner å gå på stumpene, I hvert fall for meg. Så du litt lik meg, så gjør det for deg også. Men vi må prøve å på en måte ta ut det siste energien for å komme oss igjen. Ha det så godt så lenge!